En dyster plakat gir værstjerna Mike Patton glimt I øyet. Look at that. Have you ever seen anything like that? Den bringer bord om en helt spesiell konsert og et sjeldent møte. How are you, man? Good to see you. Finally we meet. Yeah. You made it. To musikalske ytterpunkt skal forenast. Den norske multiinstrumentalisten Stian Carstensen spiller I Farmers Market. Medan Patton mest kjent som tidligere vokalist I rockebandet Faith No More. I kveld spiller de sammen på samtidsmusikkfestivalen Borealis I Bergen. Well, he's, you know, charming and attractive and I think we hit it off. It's love at first sight. Look what I made. Oh, beautiful. De har vært hverandre sine helter lenge. Well done. Og trass I at de nett har møttes, optimismen stor før den utsolgte konserten. No, I mean, even if it's a complete disaster, it's going to be a blast. That's the way I... What could go wrong? Tror det kommer til å gå bra, ja. Ja, jeg tror det ganske mange positive mennesker som kommer på konserten og de ute I godt æren og ikke ute etter å ta oss på noe. We'll see how many of them stay to the end. Og held publikum ut kan det bli flere felles sceneopptredener. Responsen på gata lover kanskje godt for fremtiden.